på deg støvla, vi tråkker ned noe mark. Tenner opp et bål med noe ved og litt bark. Trakter i skaven, 1 dag, 2 dager. Bli med på tur, ja, bli med hans skogfar. Hei, velkommen. Dette er Tor. Her er vi Kjetil. Dette er Skogfar. Og i dag skal vi mikle litt med Whoopie slings. Så bare følg med. Grunnen til vi er her i dag er at vi skal få satt på Whoopie hooks på en Whoopie sling. Fordi ifølge Dutch, fra Dutchwear, så kan man sette på de selv i etterkant. Så vi skal se om vi får til det i dag. Denne saken her, den erstatter den der. Så det er litt vektforskjell på de to, vil jeg tro. Laget av titan, laget av tungsten. Kjetil sin gledes sak. Hva er det heter for noe? Fleece? Ja, jeg tror det. Du får noen som heter flies, og noen som heter fleece. Det er vel de minste, eller sånn. Ja, fleece. Botejux, og her har vi Brown Tree Huggers. Det som er utfordringen er jo det å få på den siden her. Her så er det en sånn sak som skal stoppe at denne Whoopie-hooken eller Whoopie-slingen ikke skal suges tvers igjennom. Og den skal vi erstatte med en sånn Whoopie-hook. Yes. Da har jo den faste, den går til tree-strappen. Ja. Og så har det just Eller over, ja, og eller over den der togging, ikke sant? Ja. Den går jo da til buska, og så har vi denne kjempelange justerbare. Så vi skal få på den, hva er den het igjen? Whoopie-hook. Whoopie-hooken. Skal vi se. Da skal vi bare korte ned litt her. Bytte ut den med den. Så er det triks å få på helt på ene enden her. Så er den på en måte dyttet inn i seg selv. Ja, så den får vi jo ikke gjennom her uten å gjøre noe med den. Nei, Den må jo da ut av den og få på den. Det er en inn igjen. burrow, det blir Ja. kalt. Det er der tauet går inn i seg selv, da. Strammer den, så Så sitter den dønn. låser den alt. Så skal vi vise dere en senere anledning hvordan dette funker. Det er jo så enkelt som at denne må bare kappes, da. Jeg prøvde å tre den ut av seg selv igjen, men det var ikke så lett som jeg trodde det skulle være. Nei. Så da kappe den ytterst der, tenker jeg. Jeg lurer på hvor lett du trodde at det skulle være, egentlig. Nei, jeg tenkte jo det at hvordan er det jeg prøvde å gjøre det? Jo, jeg prøvde å trykke den sammen, og så tredde jeg ståltråden inn i enden. Ja. Og så prøvde jeg liksom å få hooka typen, bare for å få, men det var jo, nei, det gikk ikke. Ja, for dette tauet her er litt spesielt, da. Det er noe som heter Amstel. Ja, Og selve den trådstumpen der, den tåler 500 kilo. den tåler like mye som en stålvaier i samme tykkelsen. Ja, den gjør det, ja. Det er helt crazy. Den veier jo ufattelig lite. Da. Ja, det var jo ingenting. Så jeg prøver å glippe den nå. Få tatt typen. Vanligvis så bruker han sånne keramiske kniver, og er ikke måte på, fordi dette her er som å klippe i metall, da. Ja, for nå begynner den å tulle. Så får lura ut den gamle, da. På en eller annen måte. Eller den inni. Ja, for du må flette den ut av. Ja, der kommer den. Dytter den bakover, så. Ja. Tada! Det er det eneste vi taper av tråd. Ja, det er sweet. Da, Melke tråden. da må jo denne her tapers litt, eller hva de kaller det. Ja. Tynnes ut litt etterpå, men det kan vi ta til slutt, tenker jeg. Så nå skal den
Nå skal den gjennom hele den luringen der. ut av den igjen. Ja. Da tenkte jeg vi skal sette et lite merke med tusj, så vi trer den inn på samme sted igjen, så vi får riktig lengde. Ja. Da kan vi måle den etter tatt den ut, for å se om det er normalt, så bruker de 8 til 10 tonner, tror jeg. Ja. Der. Den. Så nå bare merker du den sånn at vi vet hvor lang den burrowen skal være. Når vi nå drar ut den, så blir det en helt vanlig tråd. Det er det som er litt morsomt med det, så spørs hvor lett det er å få dratt den ut. Da. Ja. Den blir jo som en little worm. Så nå har vi unwhoopet av denne her tråden. Da blir den mye lengre, ser du. Ja. Så det er greit å ha de to merkene. Ja, 10 tommer. 10 tommer. Jeg har sett flere sånne filmer på YouTube som lager whoopie-slings. Og de har jo sånne faste mål. Jeg har sett noen bruker 14. Ja. Men da har du det med at når du fester, hvis det er litt kort mellom trærne, Ja. og hvis du fester denne da helt inn mot treet, så har du fortsatt så lang tråd, liksom. Da. Ja, ikke sant. Så kan du korte ned det med et par tommer. Ja. Jeg synes det, innimellom så henger den opp mellom trær, og så, oi, sånn, det var veldig smalt, og da, der bruker den da. Bruker en sånn Marlin Spike Toggle, er det det heter? Ja. Når Shug sier on the knot, not on the toggle. Knotten. On the knot. Da er det bare å bytte ut perla med den. Av med den. Med den. Den der whoopie-hooken, den er spesialtilpasset den tykkelsen på tauverket, Amstil-tråden. Sånn at den er lett klikker inn på der da. Det er sweet, så det må man passe på. Men på Dutch Bear så er det veldig lett å se det. Og hvis du bestiller dette her, så lærte vi det at det er lurt å si ifra at du gjerne vil ha de ferdigmontert. Men for de som ikke har gjort det, som har lyst til å ha en sånn whoopie-hook, så er dette her måten å gjøre det på. For å få den lettest mulig gjennom seg selv igjen, Ja, så lønner det seg å tynne den litt. ja, riktig. Så da, og det må vi uansett for det etterpå, så da kan vi gjøre det nå. Da peller man ut 3 sånne Ja, segments. 2 er sett det fleste hørt, så prøve å få det cirka på samme side, eller på motsatt side av hverandre, uten å få med noen sånne små strings. Katt man det. En skarp kniv er en fordel. Ja, for det her folk kan dra fram sånne keramiske kniver, som er helt latterlig skarpe. Jeg tror nok det er litt mer for de folka som gjør dette her daglig. Ja, Fordi det sliter veldig på kniven, dette er altså greiene. da blir den litt spissere. Litt spesielt. Da skal vi så, da skal vi få litt oversikt her. Da har vi laget en sånn liten hjemmelaget ståltråd, Sweet. som vi skal tre igjennom. Ja, for det er bare en ståltråd som du har brettet i 2, eller? Ja, jeg fant noe ståltråd hjemme som jeg bare... Veldig tynne saker. Vanskelig å se, men den er bare en tynn sak, og mulig å fokusere på. Da tre den, For da ser vi, da har det merket. yes. Yes. Tre den inn der. Ah! Det er litt sånn som en kjønnssykdomstest, dette er altså legen. Litt mindre smertefullt. Sånn. Og så treffe ut av det andre hølet. Akkurat sånn det var.
uten å få med noen sånne småtråder. Så Ja, for det er litt av greia å prøve å ikke få med seg en sånn del en av de trådene på 2. Der. Der, ja. Der er den igjennom. Har vi... Der har du bare tredd den ståltråden inn igjennom fra der den var, der vi markerte, Nå ut der. og så ut på andre siden. Bare prøve å få tredd den inn der. Ja, så bare legger du den på kanten der oppe, ja. Det er derfor det er greit å tynne litt, sånn ikke være så feit. Nå ble det bare rot her. Kaller du meg feit? Klemme den inn der, da er det bare å dra den gjennom. Det kan være litt tricky, men det er ikke noe vanskelig. Satan. Så der. Ja. Det er veldig bra. Hvor mange sånne har du gjort før? Nei, jeg har bare prøvd et par ganger. Ja. Så det er greit å få til. Ja, jeg har laget noen sånne også, sånn continuous loops. Ja. Det er veldig enkelt. Ja. Det er litt gøy også. Da ser vi nå da at vi har den justerbare, så har vi den. Ja, nydelig. Der er den. Der sitter den. Den går ikke gjennom tilbake igjen i seg selv. Nei, da har du jo en automatisk stopper der, og i stedet for den perla. Ja. Nice. Da er det bare å gjøre det samme med enden som den var. Så leis. Se på den andre. Ja. En sånn cirka. Og den skal inn i seg selv da. Det er riktig. Det er bare å klemme den litt der. Og det er for å For å få en stopper så den ikke forsvinner tilbake igjen. Ja. Ja. Og for at det ser litt pent ut da. Ja. For jeg har sett at du kan knyte en knute der også. Ja. Litt spesiell knute, da, siden denne tråden er så jækla glatt. Men det er jo penere når han på en måte blir dyttet inn i seg selv, da. Det er det samme som i stad. For jeg leter etter sånn verktøy for å gjøre det du gjør der. Ja. Og det var ikke bare å finne, altså. Pluss at det kunne fort koste litt. Ja, ja. Men så viser det seg at det er bare en tynn ståltråd gjør susen. Så det er sweet. Da. Det er sånn å gjøre å ikke dra denne alt for langt. Det virker som det er litt mer småfiklete dette her. Ja. Men hvordan var det jeg fikk den her til før da? Ja, jeg må prøve å få dratt den. Du må ha den ut. Ja, uten å dra den for langt. Sånn. Da ser han Så melke den tilbake, da. titter der. Ja. Så melker den tilbake. Og da forsvinner den inn i tråden, ja. Ja. Så da. Sweet. Sånn sås. Og da eneste jeg har tapt er Så mye. så mye til. Ja. Det må jeg si er måten å gjøre det på. Ja, fordi den er jo ekstremt lang den her da. Ja. Så, og det veier jo ingenting. Så. Og i tillegg til så er jo strapsene ganske lange også. De treehugger-strapsene er veldig lange. Så man har muligheten til å justere ganske mye. Tøft. Da er det en til. Ja. Jeg var litt frekk jeg da, og spurte på Facebook om det var noen som lurte på noe, siden jeg skulle her til Kjetil hos Timber Tattoo. Kjetil er jo
tatovør her i Hønefoss. Det han jeg har gått til med alt, egentlig. Ja, det jo ganske mange år siden tok den første på den. Ja, jeg jobbet jo i Starlight i Drammen. Så, men da har jeg noen spørsmål fra Tom Erik lurer på om hva den største tatoveringstabba du har gjort? Det vel ikke største tabba må vel være noe skrivefeil-greier, men da var det jo heldigvis ikke min skyld. Da var det jo kunden som kom med noen bokstaver bare som skulle tatoveres, som ikke ga noe mening da. Og så var den ene bokstaven feil, og det så han jo dagen etter. Så det var jo kjempeflott, men han ble heldigvis ikke sur. Han tok kritikk, selvkritikk. Ja, fordi vi så jo på tegninga jeg hadde laget trykket, og jeg hadde jo laget den akkurat som han ba meg om å lage den, så da... Ellers så har jeg heldigvis ikke gått med noen store tabber. Ja, det var godt. 10 år drev med der, fortsatt ikke dritt meg ut. Ja, det nice. Ann Helen, eller Ann Helen, hva skal jeg si? Van Halen. Hun lurer på, hva den største tatoveringen du har jobbet med? Største tatoveringen må vel være hel overkropp. Rett og slett. Foran og bak, eller? Ja, og hals og alt. Oi. Det... Tok det årevis, eller? Ja, vi ble ikke ferdig. Nei. Men jeg tatoverte en for noen år siden nå, som kjente han. Ja. Og han ikke med oss lenger, så det derfor han aldri kom tilbake. Så, nei, det var trist da. Så det veldig kjipt. Men han ble fin før han tok kvelden. Ja. Han levde vel livet litt vel hardt, tror jeg. Så. Jeg litt spesielle vi som tatoverer oss. Men det jo sånn, det ikke bare gærninger som tatoverer seg, det? Nei, det veldig mange... Vi driver jo en liten by da, Lille Hønefoss, så det mye lokale befolkninger. Ja. Mye ålreite folk, blir kjent med mange. Ja, sånn sett det en veldig sosial jobb. Ja, det veldig bra, for jeg egentlig en sånn raring som ikke liker folk. Så å jobbe med mennesker da hjelper meg litt med å bli litt mer sosial. Så det noen som lurer på, det fortsetter, det Van Halen enda, eller Ann Helen. Hun lurer på, hva det beste med å være med skogfar på tur? Det vel det som kommer frem i filmen, det rolig, avslappet miljø. Som du har sagt før, Tor, at det når vi på tur så blir det aldri sånn pinlig stillhet. Man kan sitte og se på et vann og ha det helt stille uten at det blir kleint, liksom. Det setter jeg veldig stor pris på. Ja, jeg føler ikke at vi må si noe. Nei, det sånn som sånne gode kompiser som har vært og fisket hele livet og aldri sagt et ord til hverandre. Jeg sitter sammen i 10 år og ikke vet hva man heter for noen gang. Yes. Ja, det genialt. Så spørsmålet fra Kenneth her. Hvilken den fineste tatoveringen du har laget? Fineste tatoveringen jeg har laget, det vel... vanskelig å svare på. Det kommer jo an på det jeg synes fint, kan jo noen andre synes stygt. Så... Ja, det litt sånn noen som har et par-tre unger. Hvem liksom den mest fineste ungen, liksom? Ja, men det jo det jeg liker best å drive med. Det jo liksom tradisjonell old school, sånn americana-stil eventuelt. Så det må jo være noe innenfor det, tenker jeg. Jeg har ikke én favoritt. Det tror jeg ikke jeg klarer å sette fingeren på. Der kommer det et spørsmål fra Mikkel. Han spør, hva fikk deg til å bli tatovør? Det var vel generell interesse av design og tegning, da. Jeg hadde jo egentlig lyst, etter videregående hadde jeg egentlig lyst til å begynne å studere 3D-design for å bli sånn, lage spill og sånn. Ja. Men så gjorde jeg den tabba å dra på Starlight og tatovere meg, og da ble jeg kriminell, da. Ja. Da var det gjort, så synes jeg det var veldig spennende. Og så hørte jeg med Tony, han sjefen der, om det var mulighet for å få en lærlingplass, og da var det da. Kjekt. Så da var det egentlig gjort, og rett ut av videregående, og så
Begynte å tatovere, så nå har jeg tatovert i 10 år. 10 år, ja. Ja, da har jeg nesten vært med deg hele veien, ja. Jeg tror det, altså. Jeg vet ikke om jeg var vel... Du var lærling? Ja. Da er det jo sikkert 9 år siden jeg tatoverte deg. Første gang. Jeg følte at jeg var i trygge hender allerede da, så det var bra. Han var flink til å fake det i hvert fall. Flaks. Yes, flaks i dag også. Da har vi enda en ferdig Whoopie-sling. Awesome! Da er det de Jeg hadde 3 om køya, ja. continuous loops nå. Kan jeg vise en sånn Marlin Spike toggle da. Da har jeg jo Dutch Bling her. Da har jeg trestroppen, den går tree-friendly tree-strap. Som ikke ødelegger buska. Ja, fordi det sa jeg drista jeg meg til å si at man burde passe på å ikke bruke noen tynne tau rundt treet. Ja, fordi Da ble noen sjokkert. knyter du denne rundt treet da, og får vekter på den, så vil jo den grave seg inn i barken, og den vil jo skade treet. Langvarig skade. Bruker en sånn en, så sjekker det. Du kan skrape av litt bark, men det er liksom det. Så mange av disse køyeprodusentene som selger køyer som kommer med sånn der stort sett. Kast i søpla. Bruk en sånn en. Og der jeg snakket faktisk med Arne Brimi, han kokken vår med Charlottenleik og hele bøtteballetten. Han har jo noe som heter Brimiland, og der har han en sånn klatreløype. Og han har blitt påkrevd at alle festene på trær blir festet med forskriftsmessig festing. Da. Så det han må gjøre der, da, siden han bruker stålvaier, så må han bruke sånne plankebiter da, rundt tre, så det blir mye større pressflate enn en sånn vaier. Hvis ikke så får han ikke lov. Ja, fordi da kan du jo klipse den rundt buska da. Da kan du jo også putte pinner imellom den og buska, ikke sant, for å få avlastet, for å få større punkt da. Ja. Men det er ikke nødvendig med sånne her, tror jeg. Nei. Men skulle du mot all formodning måtte bruke en sånn, så 3 pinner inni der. Ja. Det kan jeg også vise en senere video, hvordan det går for seg. Da er den rundt buska, hvis det er en veldig tynn buske, og ikke har lyst til å henge Whoopie-slingen, skal vi se. Ikke har lyst til å henge den med å bare tre den gjennom sånn, inn i seg selv igjen. For da får vi veldig lang. Korte ned den. Så bruker man en toggle, titanium, der også. Ja, det er så merkelig, for den tråden som henger på den togglen der, veier jo mer enn selve togglen. Det er helt noldus. Da lager man bare en sånn, løkker over seg selv, tar tak i den, trer toglen igjennom, og strammer til. Den sitter. Det som kalles her en Marlin Spike toggle, eller notch. Og da må man bare Whoopie-slingen, trer man den fra enden. I hvert fall jeg har hørt om det er riktig. Så over den. Og så henger man rett og slett sånn på knuta. Der, ja. Da kan man henge opp i køya. Så da får man mye kortere avstand da, Ja. hvis denne her blir veldig lang. Da har man muligheten til å henge litt kortere på tree-strappen. Yes. Få den opp, og så er det veldig enkelt. Det er bare å dra litt. Ja, det var jo veldig greit. Ikke noen blåknute der som man står og fryser av seg fingrene på vinterstid, hvor alt er blitt is. Det er jo da eneste negativt noen har å si på sånn som det her er jo på vinteren. Hvis det er sinnssykt kaldt, så blir den her veldig stiv. Ja, ja. Og da kan den skli. Ja.
Men det er bare å få melka den ordentlig uten hanske, så du får litt varme igjen. Ja. Strekk den ut ordentlig da, så flytter ikke den seg. Jeg testet den i dag på kontoret, og da dro jeg jo en dame på jobben rundt omkring. Ja, og det er jo helt sinnssykt. Nå kan du sånn, flytter den. Strekker den ut. Knytte. Og da... Ja, da sitter den dønn. Helt merkelig. Eirik lurer på om du har tatovert en panoramautsikt noen gang? Nei, det tror jeg ikke. Og det har vært noe prøvd, eller? Det er en veldig brei rygg da, eller? Ja, det må jo nesten bli det da. Ja, for det er det som er greia. Ja, det må bli litt størrelse på det. Blir det for lite, så ja, kanskje noen mener at det blir veldig bra, men det skal sitte på kroppen resten av livet, da. Så går det 5-10 år, og så er det bare en sånn jurp. Ja. Og det funker ikke. Nei. Hva er mest givende av følgende? Nummer 1, å få til en helt sinnssyk tatovering. Eller nummer 2, å få til en helt sinnssyk tur. Vanskelig spørsmål. Jeg får jo til helt sinnssyke tatoveringer hver dag, så det er egentlig ikke noe som må bli tur ved. Ja, der er det litt verre, i hvert fall når du har med meg da. Du er ganske flink til å dra på tur alene da. Du er ikke bare med meg. Ja, jeg kaster meg ut når jeg har mulighet, ja. Det har blitt ganske mange soloturer. Det er veldig bra. Første soloturen jeg tok var jo en 2-netters alene, for da tenkte jeg bare hoppe i det. Ja. Det er litt sånn guffent første nettene, da er litt paranoid da. Men du lærer jo til bare du er stort sett det farligste i den skauen, liksom. Det er ikke noe... Det er sjelden noen andre du møter på midt på natta, midt i skauen, uten hodelykt, eller... Det er bare jeg som går imot for fisketur, drita full på whisky. Yes. Nei, fordi vi har jo opplevd at elgen har stått og klødd ryggen sin sånn 5 meter unna der vi ligger. Det er helt merkelig, det er hvor nære vi klarer å komme dyra i køyen. Jeg tror akkurat som at de ikke skjønner det køyegreiene helt. Eller kanskje de er like nære når man har telt, men da har man ikke den samme muligheten til å se ut av teltet. Det synes jeg er veldig fint med køye, at man, selv om man ligger, så kan man sove uten telttak og se stjernene. Og... Ja. Det blir ikke noe sånn som jeg opplevde i helga, å ligge i Gapahøyk. Det var jo så sinnssykt med kondens inni der. Ja, ikke sant? I hvert fall når været slo seg så mye som det gjorde og sånt, så ikke det problemet med hengekøye, altså. Ja. Nei, du har jo fri... Ja, det er... Fri fart. Jeg så i alle årstider nå, det er ikke noe stress. Jeg bare bruker knøyten på tauet, altså. Ja, det er ikke dumt. Det du driver nå er å få continuous loop igjennom den køya, og erstatte den... Få vekk den sinnssyke... Feite... Jeg legger en hjemmeside til Kjetil i bånd under filmen der, og så er det jo sikkert bare å ta kontakt med han på telefon. Han er jo en veldig busy kar da, så hvis du har tenkt å tatovere deg, så er det greit å være litt tidlig ute. Ja, da har vi da bytta. Så der det er forskjell. Og da den der svære karabinkroken der. Den er tung. Jeg står ved siden av hvor mye han veier. Den har da byttet ut med den tynne saken der, og den whoopie-hooken der. Så den blir sånn. Det er nydelig. Hvis folk har lyst til å tatovere seg hos deg, hva er det man gjør for noe da? Det er best å sende en e-post da. Det er egentlig bare lettvint å legge med bilder og ideer og skrive hva man har lyst på, om det er mulig, og ta det derfra. Ja, det er sweet. E-postadressen står jo også under videoen. Så og et eller annet lurt sted på den her nå. Magi. Postarbeider magi. Den flotte nettsida mi, som det er du som har laget. Ja.
Da takker jeg for at dere orket å følge med hele veien. Og hvis det noen spørsmål, så det bare å stille de under videoen her, så svarer vi på dem i neste video. Og ellers så får dere ha en superduper kveld, og så ses vi neste gang. Ha det bra! Få på deg støvla, vi tråkker ned noe mark. Tenner opp et bål med noe ved og litt bark. Trasker i skaven, 1 dag, 2 dager. Bli med på tur, ja, bli med hans skogfar.